Rune, hvordan du på foto? Jeg er bare leder for fotogruppa. Er du det? Når jeg gikk på ingeniørhøyskolen. Ja. Leder for fotogruppa, glad i undervannsfoto. Her har vi noe å prate om etterpå. Mingle, det er sånn vi driver på i SINTEF, da, ikke sant? Connecting people. Thank you. Yes. Ok, Rune her da. Ulvnes er hans navn. Han jobber i Cowork. Og hvis du driver på å skrive notater nå, så skriver du tight, loose, tight i toppen. Og så skal han Rune få gi oss resten av kulepunktene, skal vi si det sånn? Ja, det er greit. Vær så god, Rune! Thank you. Ja, vi har snakket mye om digitale og AI. Og ingen her som er bekymret for sjefene, da. Er det noen som tenker at toppledergruppa mi har virkelig naila digitalisering? Opp med handa. Ingen av dere har sjefene deres her? Eller? Er det noen som sitter i toppledergruppa som mener at dere har naila digitalisering? Ingen. Er det noen som sitter i toppledelsen her, da? Nå tør ikke dere å si det, eller? Så det, hvordan skal det sjefe, hvem som kjører akademi for toppsjefene da? Og det skal jeg si litt om det, jeg jobber litt med det. For diverse kunder, og kundene jeg jobber med vil litt gjerne, de har ikke lyst til at jeg skal snakke med dem, så jeg har valgt noen litt sånn, det jeg håper ufarlige eksempel, så jeg håper ikke jeg gjør noen fornærmer. Jeg vet det er mye trøndere her. Så, og jeg har en sånn todelt bakgrunn. Det var veldig artig å høre om Finn her i sted. For jeg har også jobbet med plattform og internasjonalisering av Finn. Jeg la det ned, for jeg var med å legge det ned. Det er fint, og fikk Jostein mer jobb. Og i Telenor, og i 2008, så mente jeg at jeg naila smidig så godt at jeg begynner som rådgiver. Jeg kan sikkert gjøre det et par år. Og da har jeg skjønt at jeg kan jo jobbe med det til jeg blir pensjonist sikkert. Og jeg skrev en artikkel rundt Tight Loose Tight. Er det noen her som har hørt snakk om det før? Opp med han. Dere er flinke, altså. Takk skal du ha. Jeg skal ikke si så mye om det. Jeg skal ikke si så mye om hvem som bruker det. Eller jeg har lyst til å gi dere litt sånn innblikk i egentlig hvordan jeg jobber gjennom disse eksemplene. Og det første eksempelet jeg har lyst til å bruke er jo her sønnen min. Når han var noen 22 år. Nå her var han 10. Så hva gjør dere egentlig? Er det noen her som tar med familien sin ut på tur? Hva gjør dere for å få til det? Særlig når dere har noen små gutter. Hva er guttene egentlig interessert i? Ikke å gå med pappa på tur, i hvert fall. Dere har sikkert noen verktøy dere bruker. Noen lederverktøy, kanskje. Så jeg tror vi bruker liksom et par verktøy, da. Eller flere verktøy, men to sånne hovedkategorier. Sant? Så du krever til barna dine en eller annen sånn lojalitet til denne hensikten bak turgåing. Sant? Prøver du som, å snakke opp det her med turgåing. Og så er du kanskje litt mer autorativ. Du kan jo ikke sitte sånn og spille dataspill hele tiden. Du må ut på en måte. Og her er interessant med ledelsen. Dette har vi blitt inspirert av da, Reinventing Organizations. Så vi ser at ledere har en tendens til å liksom plukke fra noen sånn standard lederverktøykasse. Hvor de krever en slags lojalitet. Da. For det er jo det handler om. Ledelse handler om lojalitet. Gjør det ikke? Vi gjerne vil at folk går i sånn noenlunde samme retning. Uansett hvilken retning det er. Og så ønsker jeg som sjef å være litt i kontroll over retningen. Hvis jeg peker dit, skal vi gå dit? Og så går alle sammen motsatt vei, så er det litt sånn, det er veldig kjedelig. Dette er litt, jeg kan gi noen eksempel fra turgåing. Så det jeg gjorde ofte for å få barna mine ut på tur, og jeg sa at du, nå er det søndag, og vi går jo alltid tur på søndagen. Så her er ikke noe valg. Og vi skal kose oss. Vi skal ut og kose oss. Og så skal dere lære dere å elske naturen. Det var liksom mitt langsiktige mål her. For barna. Er jeg med? Jeg måtte slenge på en til. Ellers blir det ingen gaming i dag. Og de ble med.
Så hvilke av de her verktøyene, tror dere, som gjorde at de ble inspirert og ble med ut? Ja, det. Og det jo litt med greia her, da. Det her jo så utrolig effektivt. Så vi har en tendens til å bruke det. Har vi ikke? Og så her et eksempel til. Beklager dere, jeg vet Sintef har vært involvert her. Blant annet. Med helseplattformen. Jeg har ikke vært involvert, jeg har bare tatt det her fra internett egentlig. Og det er overraskende mye offentlig tilgjengelig informasjon. Og hvis du ser gjennom helseplattformen sine kravspekt-dokumenter egentlig, så står det at vi skal styrke pasientsikkerheten. Flott. Det et argument. Det skal du være lojal til. Så så tenker vi at vi får til det gjennom å få mer effektiv helsepersonell. Det topp. Og så får vi til det. Hvordan får vi til det? Jo, vi kjører et prosjekt. Det bra. Sant? Og så har vi en innføringsprosess, og så må jo folk lage det de får beskjed om. Sant? Enkelt. Så her jo kontroll basert på antagelser. Vi vet jo ikke at dette riktig, men vi tror det. Og da, 2019, hadde man kommet ned dit. Sant? Her har vi Stig, som sier at vi har valgt riktig. Og det vil, jeg ikke tvil om at det vil bli en suksess. Så man tror jo veldig på denne nedbrytingen. Og så får vi resultater etter hvert. Da må vi gå oppover. Og klart, 12.11. Yes, vi har nailet det. Flott. Tatt i bruk. Og så sier sykehusdirektøren noe interessant. Lett at vi nå har kommet oss over på den andre siden. Og klart det, jeg tenker jo det her. Her er siden. Nå får vi live data. Får vi sjekke om det funker. Og så vet vi jo at det fungerte kanskje ikke så bra. Og det på utsiden gjorde vi litt dårligere, faktisk, enn før. Så her kan jo være at det blitt bedre ikke gjort noe. Det er jo litt dumt å bruke noen milliarder på det. Og det også det jeg jobber mye med, er jo at mange ledere blir litt støkk nedi her sånn. Man så opptatt av indre styring, at man vet ikke helt hvorfor vi gjør det. Man glemmer det litt. Jeg skal jo sette opp en eller annen plattform, jeg skal sette opp et eller annet. Hvorfor egentlig? Nei, men det... Man må bare stole på planen her, man må bare stole på styringssignalene. Jeg har til og med gjort undersøkelse på det, blant kundene jeg jobbet med. Og da sier 73% av sjefene at de blir styrt i henhold til indre krav. Indre antakelser. Og 27% da som sier det ytre, det er jo ikke verst. Jeg tenker det er jo ganske bra. Og de her indre styrte personene, de har en, det jeg kaller en loose tight loose adferd. Så når jeg spør dem, de er veldig opptatt av hvordan, og vet egentlig ikke helt hensikten bak, og kjenner ikke helt effekten. Vet ikke. Og var i en ledergruppe, kaller det Lustart Lus-ledergruppe, så var det en teknolog som skulle der, som måtte dit, for å legge fram prosjektet sitt, da, som hadde gått dessverre dårlig, effektmessig. Og ledergruppa var jo interessert i det han har gjort, sant? Liv snakket om Feature Factory. Han la frem det, og så la han også frem den dårlige effekten. Sånn 40 stykker som har klikket på noe som egentlig 10.000 burde ha klikket på. Et eller annet. Så fikk han applaus. Så var han litt sånn forundret. Han tok jo imot det på en måte. Litt forvirret. Så da gikk jo han inn med dårlig beskjed, og så skjønte litt ledergruppa det. Han tok det som god beskjed. Og da får ikke noe tillit. Det blir avslørt da.
en ledergruppe som prøver å forstå det der, blir avslørt av teknologer. Du skjønner det, og da det bare å kaste den barrieren og si, sorry, det her forstår vi ikke. Hva betyr det for kundene våre? Og det neste lederen. Og det en lederen som sier at du, det her så vanskelig, at jeg skjønner ikke helt det AI-greiene, jeg skjønner ikke helt det dere egentlig driver med, men hvordan effekt gir det på kundene våre? Og det jo det her vi prøver på. Og det vi ser av denne type sjefa, jeg tenker jo Liv, beklager Liv, men jeg tenker du litt en sånn sjef. For da blir du jo automatisk iterativ. Ikke sant? For du er nysgjerrig. Jeg stoler ikke helt på at vi har naila problemet gjennom planen. Så blir litt nysgjerrig og krever litt oftere tilbakemeldinger og krever å være en del av denne verdiskapningen som skjer mellom teamet og brukerne. Så var din lederprofil. Jeg jobbet med en som sa at sjefen min jo en lus sjef. Og så sa jeg, jeg jo sikker på det. Det kan være en lus tight sjef. Og det viste seg at det var en lus tight sjef. For da tok det 2 år da, men da fikk jeg kritikk da, for det han holdt på med de siste 2 årene. Så det er litt kjedelig. Og lykkes jeg med å gi barna en kjærlighet for naturen? De ser jo veldig lykkelig ut der. Han der, som nå er 20, sa pappa er fortsatt trauma fra turen over Besseggen. Og nei, og min konklusjon er at jeg har brukt for mye av det her nederste. Han tvang dem ut, rett og slett, med trusler. Så gjør en bedre jobb enn meg, dere som er unge her og småbarn. Ok, takk skal du ha.